Som må demonstrere det mye bedre av hva som skjedde i ulykken. Bare så dere så ikke skjønte hva som skjedde. Det var et isfjell her. La oss bare si her. Og da jeg var her, jeg var inne i rommet mitt var der. Det som skjedde var at når vi kom borti, så greide den å skrape opp noen hull. Og det gjorde at vi begynte å tippe. Så kom vi litt over og rundt sånn. Og så ville vi rundt. Så kom det et lite hål der. Så fortsatte han helt til tauen røyk. Og røyk. Og falt av. Den fortsatte bare mer og mer. Det begynte å knekke. Fordi det var veldig mye trøde. Og så brakk den. Og så brakk den. Den datt bare mer og mer. Og så det ser. Det var ikke så dypt, men fortsatt ganske dypt. Det begynte virkelig å bli mye nå. Han sank. Mye. Jeg var inne her. Inni her. Der de jobber. Det skjedde, og vinduene knuste til slutt. Skikkelig. Veldig. Og så kom. Og så når vi var helt under å jobbe her oppe og ble nesten tatt av vannet. Så kom vi ut der. Så var jeg her. Og så hvis de ikke vet hva som skjedde når han landet. Det her skjedde. Han brakk for ham. Så den brakk bare mer og mer og mer og mer. Det var helt sinnssykt. Den bare brakk. Og det her, denne båten finnes fortsatt. Liggende ned på bånden. Så bare hvis dere ville gitt det foran ifra, så var det rundt. Sånn rundt her. Men også litt her borte. Og så gikk den fremover, og så datt den. Og så tippet den her. Over der. Så sank den. Men den første båten som kom for å hjelpe oss var denne. Den var der når båten lå her. Så den kom, men ikke tidlig nok. Den var der. Så den greide bare ikke. Men det kom noen svære bølger på den. Og den begynte å vippe og tippe litt. Den tipper og vipper alt for mye. Men den greide det ikke. Den var ikke nær. Hvis dere ser båten som jeg hadde, som jeg var på, var cirka så stor. Den her var 20 meter lang og 6 meter brei. Så det som skjedde når dette var at vannet kom oppover her, så at de 9 meterne, de cirka 9 meterne, ble fulgt opp med vann. Og røyret var sånn rundt på det tollete, men den fortsetter bare
Så til slutt begynte rommene å bli fullt, så dere vet. De fortsatte bare. Og fortsatte. Og fortsatte. Og han sank og sank. Fint og rolig. Helt han kom der. Lite skrapskatte i seg. Men på veien ned, så skjedde det noe litt dumt. Framsiden hadde alt for mye press mot seg, og den hadde blitt strukket og strukket av. Og den underdelen begynte å gå sånn litt knekkete. Helt annet. Og sorry at det 2 uker siden jeg skulle la opp en video. Jeg bare glemte litt ut siden jeg har hatt det så gøy. Det er snart sommerferie, vet dere. Så neste måned kan det være at det ikke blir en video på kjempelenge. Så når den var ferdig. Når båten var ferdig å synke, så han sånn her ut. Mange deler av han var brukket. Og for i 2019 så fant folk ut at den hadde begynt å bli kuttet. Så det her var video del 2 av det som skjedde. Men den her ble funnet i 2019 at den hadde blitt kutt. At vanns tyngdekraft hadde gått opp botten her til å ikke gå det. Men hva hvis dere vil at jeg skal snakke om mer sånne båter? Eller gå på en sånn båt? Skriv det i kommentarsfeltet, og i hvert fall like og abonner hvis dere vil ha mer. Og så jeg skal vise mer demonstrasjoner. For eksempel demonstrasjoner av... Og Titanic-båten som sank over et isfjell. Det kan jeg vise i neste video hvis dere gir en like og ta og abonner hvis dere vil ha mer. Så ser vi oss med neste gang. Min neste video. Chukalu. Chukalu. Fisk. Chukalu. Ha det.